President, den 20. mars 2012 stemte regjeringspartiene mot Høyre sine framlegg om at kommunene skal få større avgjerdsmynde i saker om motorferdsel i utmark. I Nasjonen 20. april kan vi lese at stortingsrepresentant Thomas Breen fra Arbeiderpartiet går ut med at Ap vil la kommunene styre skutertrafikken etter plan- og bygningslova, og nekter å støtte SV sine ønske om nye utgreiinger. Statssekretær Sørensen uttaler i samme vis at det ikke kommer snarlige endringsframlegg. Når får Stortinget en ny sak om motorferdsel i utmark, og skal det lages nye utgreiinger? Statsråd Bård Vegar Solhjell. Hvis jeg får lov, så vil jeg gjerne bare innledningsvis knytte noen få kommentarer til at jeg har mottatt et brev fra presidentskapet fra stortingspresidenten på vegne av presidentskapet siden forrige møte om mitt forfall fra spørretimen sist onsdag. Og der skriver presidentskapet at det var et sterkt kritikkverdig forfall. Det kan som kjent være gode grunner til forfall i Stortinget, men jeg er enig i det som står i brevet, at mitt forfall sist onsdag var sterkt kritikkverdig. Jeg vil også legge til at det var uheldig, all den tid jeg vet veldig godt hva som har den høyeste prioritet for en statsråd i sin gjerning, nemlig Stortinget. Og jeg vil derfor i fortsettelsen sørge for å følge opp det, president. Så til spørsmålet. Jeg viser til tidligere miljø- og utviklingsminister Erik Solheim sine uttalelser i Stortinget i mars i år under debatten ved handsaming av dokument 840 S 2011-2012, en debatt jeg for øvrig har lest i sin helhet, så jeg har også merket meg representanten sitt innlegg, der han sa at regjeringen vil se på om det finnes høve for å komme kommunene i møte ved å gi kommunene større styresmakt til å avgjøre om det vil åpne for etablering av snøskuterløyper. Departementet vurderer nå det. Det er mange omsyn som må vurderes her. Det er helt sentralt at eventuelle løsninger tar omsyn til dyreliv, terreng og vegetasjon, friluftsliv og behov for stille og ro. Et eventuelt tilgjenge for kommunene til å etablere snøskuterløyper vil kreve lovendring med foregående brei høring. Og jeg vil, komme tilbake igjen til spørsmålet om det blir aktuelt. Da vil presidenten først få bemerke at vi tar imot den betimelige kommentaren som statsråden ga i innledningen av sitt svar, og har da en felles forståelse av betydningen av rollene mellom Stortinget og regjeringen, og takker for det. Lødmeld til tilleggsspørsmål. Takk for det, president. Det er interessant å høre hva statsråden sier i forhold til at her skal en vurdere å komme tilbake med en ny sak til Stortinget. Etter USS sitt landsmøte 19. mars, så er det skapt store forventninger om at det kommer en ny sak til Stortinget fra representanter fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Og det er også skapt store forventninger om at denne saken er avgjort, at det allerede nå ligger til rette for at kommunene skal få større ansvarsmyndigheter i forhold til motorferdsel i utmark. Og det statsråden sier nå er stikk i strid. Her skal det fortsatt vurderes. Så mitt spørsmål går tilbake igjen til statsråden. Altså, kan statsråden garantere at det kommer en sak i 2012 om motorferdsel i utmark, der kommunene får større avgjerdsmynde? Statsråd Bård Vegar Solhjell, vær så god. Nei, det vi kommer til å gjøre, det var det tidligere statsråd Erik Solheim sa i Stortinget ved nevnt anledning, og så må jeg nå referere. Altså, vi vil se på om det finnes høve for å komme kommunene i møte, ved å gi kommunene større styresmakt til å avgjøre om det vil åpne for etablering av snøskuterløsning. Og det er det vi nå ser på, som jeg sa. Og jeg har også begynt å i betydelig grad sette meg inn i bredden i det sakskomplekset her, og noe av det jeg gjorde var å lese gjennom den debatten i sin helhet, for å få et bilde av nettopp hvilke oppfatninger de ulike partiene har i Stortinget. Og det var nyttig og interessant bakgrunn for mitt arbeid med saken, fordi det viser jo hvordan ulike partier og stortingsrepresentanter som er sterkt engasjert i det ser på det,
Men i tillegg til det så er det nødvendig at det går dypere inn i hele bredden av materien. Så vil vi se på om vi skal komme kommunene i møte mer ved å åpne for etablering, og eventuelt komme tilbake med det. Bjørn Lødemel, vær så god. Takk, president. Høyre har fremmet saken om motorferdsel i utmark gjentatte ganger. Fordi vi mener at dette handler om lokaldemokrati. Det handler om hvem som er best egnet til å ta denne typen avgjørelser. Og derfor så er det skuffende at regjeringen ikke svarer opp, både i forhold til de prøveordningene som har vært, men også få en ny lov. Høyre mener at lokaldemokratiet er best egnet til å ta denne typen avgjørelser. Plan- og bygningsloven er veldig klar og veldig godt redskap, der en kan bruke planforum og andre organ for å få fram og få belyst en sak, og der kommuner har hovedansvaret for framdriften. Derfor så er det også nevnt i den debatten som var i Stortinget, at det er en skandale at disse her prøveordningene ikke har blitt videreført, og at det har kommet en ny sak om motorferdsel i utmark. Støtter statsråden Høyre sitt syn i at dette er en sak som lokaldemokrati og lokale styresmakter er best egnet til å ta avgjørelser i? Bård Vegar Solhjell, vær så god. Jeg tror jeg vil kanskje reservere begrepet skandale til noen andre ting enn det her. Ikke minst siden i de kommunene som har hatt forsøket, det samme regelverkene som de hadde under forsøket, er videreført. Men det jeg er helt enig i, det er at vi skal nå så raskt som tilrådelig gå inn i det sakskomplekset her, og vi skal se på om det er ønskelig og behov for å gjøre endringer. Og det sa statsråd Solheim i Stortinget for ikke lenge siden, og jeg har allerede satt i gang arbeidet med å vurdere det nærmere. Men det er en rekke ulike hensyn som da må vurderes. Jeg har også merket meg i debatten at både representanten Lødemel og andre er veldig klar på at det skal ikke være fritt fram, altså at det er endringer som kan ivareta et ulike sett av hensyn bedre de går inn for. Jeg vil jobbe nøye med saken og vurdere om det er aktuelt å komme tilbake igjen til Stortinget med endringer.